finns kyrkor, det finns samtliga menigheter overalt. Biskop, prester, predikanter som för troen stora fall. Världen hungrar efter Jesus, han ska ge dem livets bröd, som kan rädda dem för sygdom, synd och död. Vet att Jesus är den samme, så en budskap likeså. Syke, halte, blinde, lamme, kraft ska få. Finns eld för himlen faller, sätter hjärtan i brand. Under uten tals det vare han. Former fikk et ritualer, arken krafter, teori. Det bare fæle kvaler, det har ingenting å gi. Verden hungrer etter Jesus, han skal gi dem livets brød, som kan redde dem fra sykdom, synd og død. Vis at Jesus er den samme, så en budskap likeså. Syke, halte, blinde, lamme, kraft skal få. Finns eld fra himlen faller, setter hjertene i brann. Under uten tals det vare han. Mannen finnes jo på jorden, når han kommer skal igjen. Mengde skader ifra himmelen. Bare de som har det ekte skal hverandre sies nu. Alt det falske åpenbares i sin Gud. Vis at Jesus er den samme, så en budskap likeså. Syke, halte, blinde, lamme, kraft skal få. Finns eld fra himlen faller, setter hjertene i brann. Under uten tals det vare han. Og hvilken nåde og miskunnhet, at Gud har vist oss sin kjærlighet. Og Jesus gjorde på Golgata, det ble for verden et evig ja. For den åndsmakt fra Satans hær, som ikke vet de beseiret er. Avskjøpelighet og synd og last, dødens lenke og korset bratt. Vi har en lenge besestet dem, for syke, blinde, for halt og lam. Vi har Jesus, han er vårt svar. Han vant en seier, så underbar. Hver den som til Jesus seg vender om, for herlig frelse og legedom. Da blir du bundet med blodets bånd til Fader, Sønn og Den hellige ånd. Det var 2 sanger av Åge Samuelsen, og jeg tilsluttet Åge Samuelsens bevegelse i sin tid, og fikk mange møtekassetter, utallige nærmest. Tross at jeg betalte kun 50 kroner i ny og ne. Jeg hadde ikke råd til mer i handel og kontor da. Men nok om det. Nå driver jeg virksomheten Jesusvekkelsen, og håper jeg får gjennomslag for det. Og jeg vil forkynne
at det mange kristne, at alle retninger innom kristendommen. Og man skal ikke være så snart til å dømme. Det ekte kristne. Og derfor så det åpenhet for alle. Men man må døpes. Det står i den hellige Bibel at den som tror og blir døpt skal bli frelst. Og Jesus sier til Nikodemus, når han spør ham, hvordan blir et menneske frelst? For å bli frelst må du bli født på ny, svarer Jesus. Og det skjer ved vann og ånd. Og nettopp det tilfellet. Og Peter svarer folket på pinsefestens dag, når ånden ble utgitt første gangen, at da du spør ham om hva skal vi gjøre nå, så svarer Peter det, vend om og la dere døpe, og dere skal få den hellige ånds gave. Og det er full neddykkelse med det. For å poengtere dette vil jeg synge til slutt en sang Åge Samuelsen. I tillegg, Skriftenes Jesus, kom inn i mitt hjerte. Stilte min uro og fylte min tang. Viljan tok han min synd og min smerte, da han på korset blødende hang. Skriftenes Jesus i ordet befalte. La deg begrave i rikelig vann. Og jeg fikk gjøre som han til meg talte. Begraves i dåpet, det går ikke an. Skriftenes Jesus, i ånden meg døpte. Så jeg tunge fikk prise min Gud, og i sin herlighet sakte meg svøpte. Tro meg å være hans frikjøpte brud. Skriftenes Jesus, i frien snart kommer. Hente for jorden som fulgte ham her. Skue de for en evige sommer. Skriftenes Jesus, du så som han. Men likevel det nåde å få. For det så mange retninger innom kristendommen som ikke forkynner dåpen på en skikkelig måte. Men for å få den hellige ånds gave må du ha blitt døpt som voksen troende. Da får du også den hellige ånds gave. Men likevel, den som har lidd her i verden, ferdig med synd. Og det troen. Og jeg kom til tro 8.7.1983. Og Gud talte profetisk gjennom meg den gangen. Han gjentok det som ble sagt på pinsefestens dag gjennom Peter, at i siste dager vil jeg utgyte av min ånd over alt kjød. Og jeg hadde ikke hørt det. Før jeg hadde ikke lest. Men leste det etterpå. Likeens forholdt det som et annet skriftsted som Gud talte gjennom meg i Torden på Værnes flyplass den 8.7.1983. Fra nå av skaper jeg noe nytt, ser dere ikke, det vokser andre frem. Jeg vet at min far kom til himmelen. Han hadde tro, men var ikke voksenløpt. Men han hadde tro hele livet. Takk, kjære Jesus, at du frelste min far, at du tok han til himmelen. Takk, kjære Jesus. Det nåde å få. En nådefull Gud vi har. Og ettersom det så mange retninger, blir ikke forkynnelsen dette.
den rette forkynnelsen, den jeg forkynner om voksendåp, må det allikevel, så mange retninger, at Gud ser i nåde. For det er mange søkende sjeler, og det er oppriktige kristne. Takk, kjære Jesus, for alle som søker deg. Takk, kjære Jesus. Og til slutt vil jeg be for dem som måtte være syke her i kveld, at de må bli helbredet, himmelske Far. Jeg ber de som må være syke her i kveld. Takk, kjære Jesus. Amen.